skudd av brødvann, da. Ja, for faen, er ikke start på han, ass! Han sa han eksploderte! Nei! Han må få han hjem, helsikker. Han er helvete. Ja, nå skal jeg vise dere. Huset vårt er jo en nyhet vi fikk kull og selv av sjokolade. Ja. Nei. Her sitter bestefar. Nei, jeg glemte å hente... kamferen. Ja, men det går bra. Jeg skal finne den til deg etterpå. Jeg skal finne kamferen til deg etterpå. Åja. Ja, så her er vi alle tre. Trollet, han tørte ikke å komme ut igjen. Så her har vi peisen da. Her kan vi koke suppe og greit. Her har vi litt sånne ting. Her er staua. Så det er her vi spiser stormiddag. Ja, her har vi treski og alt. Altså, her vi, nemlig disse kistene her, der har vi resten av gull og sølv og sjokoladen. Så har vi treskoene til bestefar. De er fine, de. Så dette er huset, da. Dette blir kjempebra. Nasklæden er flink ut, da. Ja, Per og Pål er ikke her i dag, ass. Nei. Han Pål, han er ute på fisketur med den nye fisketangen, og Per han er ikke peiling på, så... Yes, han håper fatteren kom tilbake. Nei, her kom han. Er det Gudbrand? Nei, hvor er siltet da? Er det Gudbrand? Åh, var det vondt. Ikke noe, jeg tror jeg. Men fikk du kaffedrops? Ja, jeg fikk mye kaffedrops. Jeg fikk snart det med bets og sånt. Er det Per? Nei. Men jeg tok det. Er det sønnen min? Ja. Åja! Du må være... Jeg må se noe. Jeg ser du har Per, ja. Jeg tok det med kamferdrops til han bestefar, for han blir rimelig sur. Nei, jeg beklager, men jeg tok ikke mye kamferdrops til bestefar. Nei, kanskje det er bra for han. Han har fått sikkert diamant. Kan jeg få kamferdrops? Ja, jeg skal få tak, men du trenger kanskje ikke mest da. Ja, men det er bra å komme hjem, så nå får vi lage litt nystekte boller. Ja, boller er godt. Kanskje det er greit å kampe drops. Ja, det blir bra. Nei, han koker opp i grill. Nei, ikke grunnen. Ja, det er nye ting. Vi er gammeldagse. Ok, ja, nå ta meg en tur. Ja, jeg har en kaffe drops til Petter. Hva fint? Ja. Den likte han. Nå har jeg med bolle. Det er til fatteren og forfar. Farfar, ja. Han sitter sikkert inne i stua. Prater om noe rart. Ja, altså, skjønner du. Kamper er veldig godt. Men av og til så får du ikke bete sammen. Hei, nå har jeg med nybestekte boller. Av tante Oddru lager. Ja, det er skikkelig godt, da. Ja, jeg skjønner det. Her er det bare å forsyne seg, liksom. Hvor mye er det her, da? Nei, litt grann det kampe til, altså. Ja, det er greit det. To til hver. Ja, jeg kan ta to poser, ja. Jeg er på do, altså. Jeg er på do. Oi, likte dere bollen? Ja. Oi, seriøst, jeg liker den. Jeg må nesten smake den, ja. Nei! Jo, ja. Jeg kan ta, jeg er delivery, man. Jeg har to til hver, mamma, altså. Ja, til mamma. Det er dårlig. Hvem tar meg? Jeg tenker vi skyter den, altså. Ok, ja. Å, fette bestefar, hva da? Nå må du gjøre noe viktig her. Jeg skulle bare skrive om det. Altså, du må ikke... Sitte hele dagen og se på Playstation Granskog. Si det du også, unge mann. Har du fått deg litt stemmeskifte, eller? Nei. Ja, da er jeg sikker. Jeg får litt sånn ofte. Det var litt dårlig mitt. Nei. Nei. Heimelag og mikrofon. Ja, jeg skifter ofte dialekt. Det er litt sånn. Ja, det er også. Da koser jeg med kaffekropp. Ja, det er av og til det skjer. Nei. Ja, du får kose deg med kaffedropp, så jeg går og står litt på ski på sommeren. Jeg har gjort det. Jeg er Riksdaler fra ræva mi. Hvis det her var vanskelig å forstå, så skal jeg fortelle det nå.
bytte på ytte. Familjen til Askel er den fikk gilla, sella, sjokolade. Og det er derfor de fikk kjøpt en ny traktor. Men så har dere så litt brukt. Men det funker alltid. Eirik. Snipp, snapp, syte! Så var eventyr ute!